Ja, takk for veldig hyggelig introduksjon, og takk for invitasjon til å være med på dette veldig interessante seminaret. Jeg gleder meg til å høre foredragene. Så spørsmålet Siv har stilt til meg er kostrådene både sunne og bærekraftige? Det enkle svaret er jo ja. I store linjer så er de det. Men kanskje kan vi gjøre det bedre. De to tunge vitenskapelige dokumentene som ligger bak kostrådene i Norge, det er jo de nordiske næringsstoffanbefalingene fra 2012. Og så er det den vitenskapelige oppdateringen fra 2011, kostråd for å fremme og forebygge kroniske sykdommer i Norge. Det er de tunge kunnskapsoppsummeringene fra 2011-2012. Begge disse har egne kapitler om bærekraft. Så det er diskutert, og i store trekk så er de i tråd med det vi tenker et bærekraftig kosthold. Men vi tror vi kan gjøre det bedre, og det er det som er oppgaven nå. Det har også skjedd relativt mye, både på helsefronten og på bærekraftsfronten spesielt. Så det er en stor utfordring nå å oppdatere dette til dagens status. Så som det ble sagt, så har da Nordisk ministerråd, de har etablert et fireårig prosjekt fra 2019 til 2022, hvor vi skal lage nye næringsstoffanbefalinger og kostråd, det vitenskapelige grunnlaget for det. Vi skal oppdatere det for de nordiske land. Men i tillegg til de fem nordiske land, så er denne gangen også de tre baltiske land med i prosjektet. Det er finansiert av Nordisk ministerråd og helsemyndighetene og matmyndighetene i de nordiske land. Og så er det det som ble sagt, da, at vi denne gangen har vi fått oss i oppdrag at vi ikke bare skal ta hensyn til helse, ernæring og helse, hva er den beste kosten for helsa, men også vi skal implementere bærekraft. Jeg er så heldig å lede det prosjektet. Det er veldig interessant, veldig utfordrende. Vi møter veldig mange interessante mennesker, masse kunnskap. Vi har engasjert mer enn 350 ernærings- og helseforskere til prosjektet, de fleste fra Norden. I tillegg så har vi, og vi kommer til å også engasjere, mer enn 50 fageksperter innen bærekraft. Så det er et svært prosjekt som vi prøver å organisere så godt vi kan. Vi legger stor vekt på organiseringen, på prinsippene og metodene som vi bruker. Det skal være gjennomsiktig, det er transparente prosesser. Folk skal vite hva vi gjør og hvorfor vi trekker de konklusjonene vi gjør i desember 2022. Omfanget av prosjektet er betydelig utvidet i forhold til 2012-rapporten som kom fra Nordisk ministerråd. Vi har brukt mye tid på å utarbeide den systematiske metoden for kunnskapsoppsummering. Vi holder på med 14 vitenskapelige metode- og bakgrunnsartikler, som alle blir publisert og blir åpne og tilgjengelige, slik at folk skal skjønne metodene og bakgrunnen for våre enkelte råd og anbefalinger. Vi har også laget en organisasjonsform med mange sjekk- og kontrollpunkter. Og vårt mål, det er at det skal være uavhengig av enkeltforskeres synspunkter. Det er det vi strever etter. Uavhengig av hvilke forskere som deltar, men at det er den vitenskapelige metoden som avgjør. Det er det som vi strever etter. Og dette viser organiseringen av prosjektet. Jeg leder da den sentrale NNR-komiteen, som består av to representanter fra hver av de nordiske land og en representant fra de baltiske land. Så har vi mange fageksperter, som jeg nevnte. Så har vi en styringskomité fra de nordiske helsemyndighetene. Så har vi et veldig bra internasjonalt vitenskapelig råd, som jobber med kosthold og næringsstoffanbefalinger i noen av de mest sentrale områdene og feltene i verden. Og så har vi også laget et eget nordisk kunnskapssenter som gjør systematiske kunnskapsoppsummeringer på utvalgte temaer, spesielt på helsefronten. Og så har vi fagfellevurderinger, og vi har åpne høringer. Det kommer til å bli mange åpne høringer, så vi kommer til å ønske å involvere mange og få mange motforestillinger
slik at vi kan til, når vi kommer til desember 2022, så er vi så sikre vi kan på at rådene vi gir er det beste for helsa og planeten. Mange involverte, søk på NNR 2022 på Google, og det øverste hittet dere får, det er hjemmesiden til NNR-arbeidet, NNR-prosjektet, 2022-prosjektet. Og der ser dere alle som er involvert. Jeg skal ikke nevne navn, men der ser dere listen over de representanter fra de nordiske land i den sentrale komiteen, og der publiserer vi nyheter hele tiden og prøver å holde alle orientert om status. Så vårt første oppgave, det er å vurdere hva er status på næringsstoffer og matvaregrupper i forhold til helseutfall. Og da er det disse 36 næringsstoffene vi først og fremst vurderer. Hvilke næringsstoffanbefalinger skal vi konkludere med for disse 36 næringsstoff- og matvarekomponentene? Så vurderer vi disse 15 matvaregruppene og vurderer hva slags helseutfall er det som er viktige for de, og hva er de beste rådene vi kan gi innen disse 15 matvaregruppene for at man har best folkehelse. Så det er det første vi gjør. Så skal vi da etterpå se hvordan må vi eventuelt justere og integrere bærekraftsperspektivet. Nordisk ministerråd, de har høye ambisjoner for bærekraft i den nordiske regionen. Og i deres handlingsplan og deres strategi så står det at Norden skal være verdens mest bærekraftige region innen 2030. Så det har høye ambisjoner. Og det er det vi skal prøve å bidra til så godt vi kan innen da matsystemet. Innen NNR-komiteen så er det Helle Margrethe Meltzer som sitter her, og Ellen Trolle som er hovedaktør i å organisere arbeidet på den bærekraftsaspektet. Vi har laget en avtale med Chatham House, The Royal Institute of Internal Affairs i London, som er et uavhengig institutt, og som er konsulenter for en rekke ledende regjeringer og helsemyndigheter i mange land, i England, i EU, for G20-landene og mange internasjonale og nasjonale organisasjoner. Det er en av hovedaktørene innen bærekraftperspektivet i verden. Og vår hovedkontakt er Tim Benton og Helen Harbert i Chatham House, og de skal hjelpe oss da til å ikke trå feil, til å organisere dette bærekraftsperspektivet. Vi er veldig glad for denne kontrakten, og vi skal bruke de så mye vi kan for å få det globale perspektivet og for å få de riktige rammene. Men i tillegg så trenger vi også eksperter fra de nordiske og baltiske land. Forholdene, matsystemet er ganske forskjellig fra Island til Estland til Danmark, så vi trenger også lokale eksperter for å ta hensyn til den lokale konteksten. Vi har allerede rekruttert en god del av disse, og vi fortsetter med å rekruttere eksperter i Norden og Baltikum innen bærekraft. Bærekraft er et utfordrende konsept. Det er et multidimensjonalt konsept. Opprinnelig så ble det definert som miljø, en sosial dimensjon og en økonomisk dimensjon. Etter hvert kom også helse inn og ble en del av de fire pilarene i bærekraftsperspektivet. FAO har også en SAFA guidelines definisjon som også går litt over, som er litt utvidet i forhold til det. Så bærekraftsperspektivet i seg selv, hvor vide skal vi være på en måte i våre kostråd? Skal vi også integrere de sosiale aspektene, de økonomiske aspektene? Det blir lett altomfattende. Så hvor skal vi sette grensen?
Vi har valgt at vi skal begynne med de miljømessige aspektene. Det er der vi på en måte har den hovedutgangspunktet. Så skal vi se hvor langt vi kommer også med disse andre aspektene, og vi skal prøve også å ta hensyn til det. Men primært så tenker vi at det er de miljømessige aspektene av bærekraft som vi skal prøve å integrere så godt vi kan. Og som det ble nevnt, så er det jo da food systems, matsystemet. Det er det som er på en måte navet mellom de helsebaserte kostrådene og bærekraft, som vi har prøvd å illustrere i denne figuren. Så matsystemet, det defineres litt ulikt, men for de fleste, i fleste sammenheng, så omfatter det produksjonen, prosessering, innpakning, transport, distribusjon, forbruk og også svinn. Det er på en måte hovedelementene i de fleste definisjonene av matsystemet. Og det er det som binder da de helsemessige kostrådene til bærekraft. Så vi må vurdere disse elementene. Hvordan påvirker disse elementene bærekraft? Og hvordan kan kostrådene bidra til at vi får et bedre matsystem i Norden og i Baltikum? Og så vi må vite mer om den nåværende matvarekonsumsjonen, forbruket. Og det er forskjellig, men de store linjene i Norden og Baltikum, det er at vi har en økende inntak av frukt og grønnsaker. Det er de store linjene, lange linjene. Men fortsatt så er det langt under de nåværende nasjonale anbefalingene. Det har også de store linjene, selv om det flater ut enkelte steder og noen steder går ned, så er de store linjene at man også spiser mer fisk. Men det er fortsatt langt under anbefalingene, de nåværende anbefalingene. Store linjene er også at det har vært en bedre fettkvalitet. Det er for lite nøtter, veldig lavt inntak av nøtter. Helkornprodukter, mindre enn anbefalt. Store trekk så er det også tilstrekkelig med vitaminer og mineraler, men det finnes noen viktige unntak. For eksempel D-vitamin er utfordrende for mange. Jern, folat, jod. Og det finnes også andre eksempler på mineraler og vitaminer som vi må ta hensyn til, som er utfordrende. Det har vært redusert i de fleste av de nordiske og baltiske land, så har det vært redusert inntak av mat og drikkevarer med høyt innhold av sukker, salt og mettet fett. Men fortsatt så er det mer enn anbefalt. Det er et høyt inntak av salt, 60-70% mer enn anbefalt. Rødt kjøtt, så er fortsatt også forbruket høyt og økende i veldig mange land. Og det er 60-100% høyere enn anbefalt i gjennomsnitt i denne regionen. Og vi forbruker mye te, kaffe, alkohol. Så dette er på en måte kjennetegnende hoved, men det er store, jeg vil påpeke at det er veldig store forskjeller, så vi jobber med å kartlegge kostholdet og forbruket i de ulike nordiske og baltiske land. Det er en bakgrunnsinformasjon som er veldig viktig for oss å vite om. Et annet, så det er en viktig del av matsystemet. Det andre som er kanskje det andre mest sentrale er matvareproduksjonen. Så hvordan er matvareproduksjonen i Norden? Det må vi også vurdere. Her har jeg hentet noen illustrasjoner fra en rapport fra 2019 fra Amanda Wood og medarbeidere, Stockholm Resilience Center. En veldig fin rapport som dere kan med glede lese. Vi prøver å oppdatere disse dataene, slik at vi har så god oppdatering også for de andre land som ikke omtales i rapporten. Men det er, vi må vite litt om hva slags jordbruksprodukter som faktisk lages inn i nordiske land. Og vi ser at det er store variasjoner. Vi må vite litt om hvordan det er i Finland, på Island, i Norge,
i Baltikum, i Sverige, i Danmark. Og så må vi prøve å si noen generelle vitenskapelige, solide holdepunkter som kan transformeres til lokale råd, der det, slik at det er tilpasset den lokale konteksten. Husdyrproduksjonen, veldig varierende. Danmark er en av de største svineprodusentene i verden. Produserer mer enn 28 millioner gris hvert år. Eksporterer mange av de. Vi har en veldig høy produksjon av fjærkre. I Norge så er det fisk som er den som dominerer. Og denne illustrasjonen viser produksjonen av fisk i de nordiske land. Så det er litt utfordrende det at vi har så forskjellig matvareproduksjon, også som reflektert i forbruk. Men i tillegg til det lokale forbruket, så er det også veldig mye som vi eksporterer til andre land, og som vi dermed også bidrar til i globalt sett. Så vi må også ikke bare tenke lokalt, vi må også tenke hva er vårt bidrag globalt. Danmark, så er det en veldig høy andel av produksjonen er svin, som jeg nevner har sagt, men også fisk. I Norge så er det fisk som er det dominerende, fisk og seafood. I Sverige så er det mer variert. Og i Finland så er det mye mindre enn i de andre nordiske land. Et annet element av dette matsystemet, det er jo svinn. Og matsvinn, ulike deler av næringskjeden, av matsystemet. Og da er det jo slik at i utgangspunktet så virker det som det er helt ufattelig at vi kan ha så stort svinn i vår matvareproduksjon. Det kommer fra ulike sider, ulike deler av produksjonen og forbruket. Og vi må prøve å identifisere det og legge til rette for at svinnene kan bli redusert dramatisk. Så dette er på en måte det rammeverket. Det er det vi jobber med for å prøve å lage så gode, bærekraftige kostråd som mulig. Vi har de nåværende helsebaserte kostrådene, som er illustrert i den ene figuren her, som vi oppdaterer. Så ser vi på de ulike elementene av matvaresystemet. Og så må vi se på hvilke elementer av dette i når det gjelder da primært i av de miljømessige aspektene av bærekraft. Og bare de miljømessige aspektene av bærekraft er jo omfattende, utrolig omfattende. De siste uka så har vi vært veldig opptatt av den siste rapporten fra IPCC, FNs klimapanel. Og det er jo selvfølgelig en veldig, veldig, veldig viktig bakgrunnsdokumentasjon og kunnskapsoppsummering som vi bruker for det er verdt når det gjelder klima. Men miljø er jo langt mer enn klima. Et annet veldig viktig element som vi må vurdere, det er jo biodiversitet. FN har også et annet panel, et naturpanel, IPBES, som det heter, som hadde en veldig viktig rapport i 2019, som sier noe om naturmangfold, biodiversitet. Og innen miljø så er det kanskje det er dette som er de to hovedutfordringene. Det er klima, og det er biodiversitet, tap av natur. Det er det som er hovedfokus. Det er overlappende, og det er også overlappende med de andre elementene som jeg skal nevne. Vi har illustrert de andre elementene her, som vi prøver å gå inn i. Bruk av ferskvann, ulike deler av verden, industrikjemikalier brukt i jordbruket og landbruket og ellers. Bruk av land, og så videre og så videre. Så det er veldig også mange aspekter som vi må vurdere. Og det som også er utfordrende, det er hvordan skal vi vekte dette? Hva er viktigst?
Hvordan skal vi vekte klima i forhold til natur, tap av natur, og hvordan skal vi vekte det med disse andre elementene? Så det veldig mange utfordringer og veldig mange dilemmaer. Heldigvis det mye som peker i samme retning, men det også dilemmaer som vi må dypdykke i. Så vi må lage vi må lage dokumentasjon for vi ser på hva som vårt fotavtrykk når det gjelder forbruket i Norden. Hva det per i dag? Og hvilke muligheter har vi til å forbedre dette? Dette en illustrasjon også fra den samme rapporten til Stockholm Resilience Center, som vi prøver å oppdatere, og som viser hvordan for eksempel kjøtt og meieriprodukter, hvor betydelige de i de fire nordiske land som nevnt her, når det gjelder karbonfotavtrykket. Det som også interessant å observere, det at mer enn 50% av klimagassutslippet relatert til nordisk og baltisk forbruk, det importert. Så det produsert andre steder. Så vi importerer matvarer, som et problem. I tillegg så eksporterer vi matvarer, som også et problem. Så begge deler må tas hensyn til. Dette en illustrasjon fra den samme rapporten, som viser hvordan vårt forbruk en belastning på irrigasjon, kunstig vanning, og på forbruk av ferskvann og av dyrket mark i ulike områder i verden. Og dere ser at de gule sirklene, det er dyrket mark som vi bruker i ulike deler av verden, og det ulike graderingen av blåfarge bruk av ferskvann. Så man ser at en stor del av vårt forbruk påvirker for eksempel ferskvanns situasjonen i mange veldig, veldig sårbare områder i verden. Så vi har et hovedfokus på innenlands, nordisk, baltisk produksjon og forbruk. Men vi må også ha i bakhodet på hva vår produksjon, hvordan det kan påvirke forbruk som i andre land når vi eksporterer matvarer. Vi må ha et hovedfokus på hvordan vårt lokale forbruk påvirker sårbare områder ellers i verden og det totale klima. Så det mens vi også må ha i bakhodet, hva vil ekstern produksjon påvirke? Hvordan kan våre endrede matvarer, hvordan kan vår matvaresystem påvirke også eksternt forbruk? Så det jeg har presentert for dere nå rammeverket sånn som vi har begynt å arbeide. Det som jeg har sagt, mange dilemmaer. Hvordan i all verden skal vi gjøre dette? En sentral metode det å gjøre livssyklusanalyser, som dere kjenner til. Men vi må også ha en systemisk type analyse, systembasert analyse, fordi det flere eksempler på at man må se effektene av endret konsumsjon og endret avtrykk av ett matvare, en livssykkel, at det har konsekvenser på andre matvarer og matvarekategorier og andre deler av matsystemet. Så dette komplekst. Vi må ha livssyklusanalyser, men i tillegg så må vi også ha et systemisk approach, hvor vi ser på helheten, hvordan det sekundære effekter av endrede matvarer, matvarerutiner, forbruk eventuelt vil ha. Så det det jeg hadde tenkt å si i dag. Jeg har lite konkret å si, men jeg tenkte jeg skulle presentere for dere prinsippene.
Vi strever etter å være åpne, vi strever etter å være balanserte, og vi strever etter å gjøre de faglige beste vurderingene som vi overhodet kan gjøre til beste for folkehelsa i Norden og Baltikum, men også til beste for planeten vår. Takk for oppmerksomheten. Spennende å høre deg fortelle om hele kompleksiteten i arbeidet, og ikke minst hvordan dere jobber med transparangen i arbeidet. Takk for et spennende foredrag. Spesielt glad for at du understreker hvor kompleks det blir når man nå skal prøve å ta hensyn til bærekraft i kostholdsrådene. Det er jo det er jo åpenbart at det er. Altså, det er jo ikke bare komplekst i det at bærekraft både er en mer sånn klimamessig og miljømessig bærekraft, og økonomi og sosiale forhold, men det er også komplekst fordi at hver enkelt av de elementene, så er det sånn at datagrunnlaget man har på de, er jo ikke heller noe som man alltid kan sette to streker under svaret på. Altså, Så jeg er veldig glad for at du understreker hvor komplekst dette er, og det, da håper jeg og tror med denne gjengen med veldig gode eksperter, kanskje med litt få innenfor matsystemet som vi representerer, men allikevel en veldig god gruppe, at dere tar med dere den ydmykheten knyttet til kompleksiteten i dette, og at den ser vi igjen i den endelige rapporten. Altså det at man har nyanser i rapporten, og at man er forsiktig med hva for dogmatisk og bastant i det som kommer ut av dette arbeidet. Og det tar jeg egentlig for gitt. Så jeg takker veldig for dette veldig nyanserte foredrag. Takk skal du ha. Fra Andreas Langdal. Han spør om målet bærekraft kan oppnås etter å se på ulike parametre som CO2-ekvivalenter, vannforbruk, landareal og så videre. Dette har du jo vært inne på. Men finnes det noen bærekraftsparametre innen mat som kanskje får for lite oppmerksomhet? Ja, det tror jeg helt sikkert. Fordi dette er jo et nytt forskningsfelt. Og markørene som man skal måle og som kan følge, det er under stadig utvikling. Det som må sies, det er at vårt prosjekt er jo ikke et forskningsprosjekt. Vi skal syntetisere dagens kunnskap. Det er det vi har ressurser til. Så vi er jo veldig, veldig glad for at det er en økende interesse for forskningsprosjekter innenfor akkurat dette. Og det er, også i Norge er det mange interessante prosjekter som vi kommer til å høste av. Så jeg vil ikke bli presis på å si hvilke av disse markørene som vi kommer til å bruke. Vi er i den men vi er jo avhengige av at det er gode forskningsprosjekter som dokumenterer det og lager det vitenskapelige grunnlaget, og så gjør vi en syntese av dagens kunnskap. Så du sender egentlig ballen videre til disse forskerne? Egentlig, de må gjøre jobben først, Lene og Helle og de andre. Men så skal vi bruke det i våre systematiske kunnskapssummeringer. Ole-Jan Borge, jeg har en uvane. Når jeg går i butikken, så titter jeg litt i kurvene til de som jeg tenker burde hatt større fokus på kostholdsrådene. Og det er jo en sammenheng mellom hvordan vi ser ut og hva vi spiser. Når får vi persontilpassede kostholdsråd? For jeg tror mange som meg er opptatt av kosthold og ernæring, men ikke så opptatt av nordiske kostholdsråd. Så når vil anbefalingene deres treffe meg i hjerteroten, om du vil, og ikke oss alle over en kam? Takk. Det er et godt spørsmål. Hvor bor du? Ser du min matvarekurv når du er i butikken, eller har du... Nei, spøk til side. Det er et godt råd. Det er et godt spørsmål. Prinsipielt så er jo kostrådene er ment som grunnlag, bærebjelken, til mange, til helsepolitikk, til produsenter, og så videre i de nordiske og baltiske land. Og de er ikke ment på individnivå. Selvfølgelig, så de er generelle til en frisk befolkning, forebygging av sykdom. Men så hvis man skulle individtilpasse rådene, så er jo hvordan i all verden skal vi få det til på et generelt, når vi skal gi én stemme ut til befolkningen. Selvfølgelig så må vi prøve å lage prinsipper og lage slik at det kan tolkes av ulike aktører,
slik at det er innenfor kostrådene. Hvis man har en uspesiell utfordring, så er det jo da kliniske ernæringsfysiologer og ernærings- og leger og helsepersonell på en måte som har kunnskap om din individuelle situasjon, eventuelt din sykdom og din ernæringstilstand. Og da kan man jo på en måte gi de ernærings- de individuelle rådene. Så det å gi generelle råd til befolkningen som er individtilpasset, det er nesten umulig å få til. Men vi prøver. Vi prøver å ta og legge formuleringer slik at det kan tolkes og individtilpasses så godt som mulig. En ting er jo dette med vekt. Hvordan skal vi ta hensyn til det? En befolkning som stadig øker litt grann i vekta. Skal vi gi rådene være til den halvdelen av befolkningen som er, kanskje veier for mye, eller skal det være til den som veier passe, eller de som veier for lite? Så vi prøver å ta inn også sånne elementer i rådene, men jeg tror ikke de blir så individtilpasset som du ønsker, eller som du spør etter. Det får vi ikke til. Men vi skal prøve å formulere det slik at andre aktører og du selv kan tolke det inn i din livssituasjon så godt du kan. Og det metodiske når det gjelder kompleksiteten. Hva er ditt inntrykk når du nå samler forskning? Er det systemiske perspektivet fremtredende nok i forskningen dere bygger på? Eller er det mangler, synes du, når det gjelder dette med de systemiske avhengighetene mellom, ja, det, som uttrykker denne kompleksiteten? Min umiddelbare oppfatning, det er at det er store mangler med den systemiske forståelsen. Dette er et nytt forskningsfelt. Vi vet alt for lite hvordan interaksjonen av dette er, og hvordan de systemiske effektene er. Så vi må bruke dagens kunnskap, og jeg tror det kommer til å skje enormt de neste 10 årene. Så den dynamikken, vi må bruke dagens kunnskap og gi så vitenskapelige, holdbare råd vi kan per desember 2022. Så er det en utfordring at det er en enorm dynamikk her. Det kommer til å skje masse i 2023, 2024 og fremover til 2030. Jeg håper og tror det. Så det er et dilemma, hvordan i all verden skal vi få til noen kostråd som er holdbare i... Fordi dette er et enormt prosjekt. Vi gjør dette kanskje hvert 10. år. Så det skal være grunnpilaren på en måte. Så det er en avveining som vi jobber med og prøver å finne ut av hvordan skal vi løse det.